Hei, jeg heter Matt. Jeg jobber i Redningsselskaps hovedkontor her i Oslo, og jeg har fått en utfordring i dag til å prøve å se hvis jeg kan komme opp ut fra vannet, opp på isen med og uten verktøy. Ok, da har jeg falt gjennom isen. Og selvfølgelig, det er en god logikk å gå tilbake hvor jeg kommer fra. Tom på toppen, beina opp. Folk som går på ski, for eksempel, over frosnet sjøis, her i Oslofjord, god eksempel. Jeg anbefaler faktisk å ta et par sånn. Med veier nesten ingenting, koster litt. Uten den, det er en lotteri. Du er veldig heldig og veldig kunnskapsrik til å få den riktige sti opp, ut, opp på isen, uten et båter å få tak i toppen av isen på. Uten pigg. Her er det en utfordring. Her er det ikke noe å få tak i. Det er helt tatt. Medisinsmessig, det blir kaldtvannssjokk. Du mister fin motorikk veldig rask. Og så, snart etter fin motorikk har gått, så begynner du å miste grov motorikk. Så bare evner til å holde seg selv flytende, eller bare holde på noen. Den går innenfor 10 minutter, kanskje 15 på dag som i dag. Ok, feet up. Hører du puttene? Elbows her, hands. Ikke noe friksjon, så det må være kun bevegelse i kroppen. Her går vi. Opp, isen er galt. Helse. Hoftene. Glatt. Teknisk sett, å komme opp på isen uten noen hjelpemidler, du må se på svakheter i isen. Du må se en liten vik før du kan få elbows opp. Så åpne opp kroppen, få føttene opp på overflater. Ikke prøve å gå opp og over. Prøv å få kroppen opp flatt på vann så mye som mulig. Ved bruk av svømmeteknikker og skli horisontal og fra vann inn på is. Det er den mental prosess som vil skje. Og så ser du på svakheter i isen. Ting du kan få tak i. Snø, isklumpestein og sånn. Det er den prosess. En gang til. Oi!